Her er oppgaven første, andre del av prosent, promille, desimaltall. Jeg løser dem da på arket her. Finn 25% av 263. Det blir 263 delt på 100 ganger 25. Det tar vi på kalkulatoren. Får vi 65,75. Hvor mange prosent er 78 av 138? Det er 78 delt på 138 ganger 100, og så føyer vi til prosenttegnet. Får vi 56, da må vi runde av 56,52. Vanligvis så oppgir man prosent med 12 desimaler, eller man kan gjøre det med 1 da. Oppgave 3. 3400 kroner står i banken i ett år. Rentefoten er 4%. Hvor mange kroner øker beløpet med etter ett år? Da skal vi bare finne rentene, og da blir det 3400 kroner delt på 100 ganger 4. Da får vi 136. B. Hvor mange kroner står i banken etter ett år? Da legger vi sammen 3400 og 136, og da får vi 3536 kroner. Oppgave 4. Et beløp står i banken i ett år. Rentefoten er 2%. Hva er beløpet i starten av året hvis det har økt til 3570 kroner i slutten av året? Her bruker vi det som kalles for vekstfaktor. Og så dele på vekstfaktoren. Vekstfaktoren her blir 1,02. Det er for å finne svaret her, så tar vi rett og slett bare 3570 kr delt på 1,02. Da får vi 3500 kroner. Oppgave 5. 3000 kroner står i banken. Rentepoten er 3%. Hvis beløpet står inne i 3 måneder, hva øker beløpet til? Ja, da regner vi først for ett år. 3000 kroner delt på 100 ganger 3. Får vi, nei, ¥90. Og så er det jo, skal vi finne 3 måneder, og da tar vi de 90 kronene, så ganger vi med 3 og deler på antall måneder i et år, altså 12. Og 90 ganger 3 delt på 12. Da får vi 5. Det virker
cirka, ikke rimelig uttale på nytt. 90 ganger 3 delt på 12. 22,5, altså 22,50 kroner. Når du skal skrive kroner med decimaler, så bruk alltid 2 decimaler. Oppgave 6. Samme beløp som i forrige oppgave, og samme rentefot. Beløpet står inne i 135 dager. Ja, vi glemte jo at i forrige oppgave så skulle vi legge sammen de der to for å finne svaret, så svaret blir 30,22,50 kroner. Her også skal vi gjøre det samme. Først må det regne for ett år, og det har vi gjort her. Så vi har da 90 kroner etter ett år. Så tar vi det. Og ganger med antall dager, 135. Og dele på antall dager i et år, altså 365. Da får vi rentene for de dagene. Det er altså 90 ganger 135 delt på 365. Det blir et ganske langt desimaltall. Her runder vi av 33,28, men siden neste desimal er 7, så blir det 33,29 her. Og det er rentene da. Svaret blir, hvis du plusser sammen beløpet, altså 3000 pluss det her, da får du 3033,29 kroner. For neste oppgave. 40% av elevene i en klasse er gutter. Det er 12 jenter i klassen. Hvor mange elever er det til sammen i denne klassen? Her er en liten lure oppgave. Guttene i klassen er 40%. Hvor mange prosent er da jentene? Jo, jentene er 60%. For å finne 100% da, så tar du 12 delt på 60 ganger 100. Og da får vi 20. Svaret er 20. Det er 20 elever i klassen. Neste oppgave er litt lettere, det er oppgave 8. 20% av segmen i en pose Laban er grønne. Det er 5 grønne segmen i denne posen. Hvor mange segmen er det til sammen i denne posen? Det jeg bruker å gjøre da, det er å ta 5 delt på 20 ganger 100. Men det har ikke noe betydning hva du gjør først, så du kan ta 5 ganger 100 delt på 20, og det blir akkurat det samme. Tilsvar. Og da får vi 25. Bare blir det er 25 segment. Jeg gidder ikke å skrive hele ordet segment. Hvor mange promille er 70 av 210? Det ligner litt på den oppgaven her oppe. Hvor mange prosent er 78 av 138? Akkurat likedan så tar vi 70 delt på 210, men her ganger vi med 1000 og setter promilletegn bak, for her regner vi med promille. Så vi får da 70 delt på 210 ganger 1000. Altså tilnærmet lik 333,33 promille.
neste oppgave da. 585 promille av en gullbarre på 25 kilo er rent gull, AU. Hvor mye rent gull er det i denne gullbarren? Ja, det er akkurat som for prosent, så her tar vi 25 kilo. Gange 585. Men her må vi dele på 1000, ikke på 100, som vi gjør når vi har prosent. Så, sånn gjør du det. Ja. 25 gange 585, delt på 1000. Og da får vi 14,625 kilo. Og kilo kan oppgis med 1 desimal eller 3 desimal, for da får du gramma. Det er jo tilnærmet lik 14,6 kilo. Ja. Så kommer vi til oppgave 11. Litt langt nede på arket, jeg skal ta den litt opp. Så. 40 000 kroner står i banken. Rentefoten er 4%. Hvor mye øker beløpet til etter A, ett år? Ja, det er jo 40 000. Delt på 100. Gange 4. Det er renta. Og da får vi 1600. Og nytt beløp. Det får vi hvis du tar 40 000 pluss det beløpet der, og da får du 41.600 kroner. Hvor mye blir beløpet øket etter 2 år? Og da må du huske på at da har vi begynt på nytt, fordi da er rentene lagt til etter det første året. Så her er beløpet i banken ved starten av året, 41.600. Deler på 100 og gang med 4. 41.600 del på 100 gang med 4. Da får vi 1664. Og nytt beløp. Det får vi da det der beløpet pluss 41.600. Da får vi 43.264 kroner. Så kommer en liten reprise av det som har skjedd der oppe, der vi regner med rentemåneder og rentedager. Her er det jo, vi har jo funnet ut rentene etter ett år. Det er jo 1600 kroner. Etter 5 måneder da, så får vi da 1600 ganger 5 delt på 12. kroner. Så det nye beløpet blir 40.666,67 kroner. Så det er etter 260 dager, 1600 ganger 260, det er på 360 antall dager i et år. Jeg må ikke til at vi må runde oppover her, fordi tallet bak totallet der, det er 6. Så det nye beløpet blir da 41.000. Nei. Jo, det blir det. 41.139
0,73 kroner. 260 dager, da er det 100 dager igjen av året. Så det er et beløp som begynner å nærme seg det her oppe. Ok, da er vi på neste side, altså de siste oppgavene. Her trenger vi ikke kalkulator. Vi kan bruke kalkulator, men du trenger egentlig ikke det. Fra tegning til tall. Under ser du to figurer. Hvilke tall står de for, som brøk, prosent, desimaltall og promille? Regn ut og skriv svaret i rutene under hver figur. Da teller vi først hvor mange vi har til sammen i hver figur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det er 9 deler. Det som er nevneren. Og 1, 2, 3, 4, 5 av dem er fargelatt, så det er 5 9 deler. Likedan kan vi gjøre for den. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 deler. Det er da nevneren i brøken. Og 1, 2, 3, 4, 5 av dem er fargelagt, så det er 5 12 deler. Så er det spørsmål, hva skal du gjøre etter det? Det er alltid brøk som er først her på sånne her figurer. Jo, det jeg bruker å gjøre, det er å gå til desimaltall. Fordi her kan man da bare ta det tallet og dele på det på en kalkulator. Du kunne ha gjort det for hånd, jeg har visst det tidligere. Men her gjør vi det litt enklere. Det blir 0,55 i det uendelige. Vi runder av til 4 desimaler her. 0,555. Og så får vi 6. Og så gjør vi likedan med 5 12-deler. 5 delt på 12 er lik. Der får vi 0, så tilnærmer lik. 4, 1, 6, og så blir det 7 på slutten. Når du runder av. Sånn. Det er da desimaltallene. De er liksom nummer 2. Så når du da går videre, så kan du jo velge selv om du vil gå til promille eller prosent. Jeg går som regel til prosent. Når man går dit, så ganger man med 100. Man går fra desimaltall til prosent, så ganger man med 100 og føyer til prosent. Når man ganger med 100, så flytter man komma i to plasser mot høyre. Da får vi her på den 55,56%. Og på den så får man 41,67%. Vi kan på en måte si at det her da er nummer 3. Men du kunne like godt ha gått til promille, for der skal du bare gange med 1000, og det å flytte komma tre plasser mot høyre. Sant? Så når vi går fra desimaltall til promille, så flytter vi komma i tre plasser. 1, 2, 3. Får vi 555,6 promille. Vi gjør det samme med det tallet. Flytter komma i tre plasser mot høyre og får 416,7 promille. Det var løsningene på de oppgavene. Jeg håper du fikk det til. Du kan kanskje andre måter å gjøre det på enn dem jeg har vist her. Uansett, fortsett å trene. Ikke gi opp. Det er mange ting på brøk. Det gjelder å holde tunga rett i munnen. Så etter hvert så vil jo da ting komme ut på nettsted på denne adressen i naturfag.com/matematikk.html. Eller hvis du går til inaturfag.com, skriv det her inn i nettleseren din. Så får du en side, og hvis du trykker opp på toppen der, så vil du se et stykke borti her, nest bortest, så står det da matematikk. Da
heter det i naturfag. Ok, det var det jeg hadde tenkt å si denne gangen. Fortsett å regne, fortsett å trene, og bli bedre i matematikk. Takk for oppmerksomheten.